preke litt over månens tema som heter «Ditt forhold til Gud». Jeg tenkte jeg, «Ditt forhold? Ja, skal jeg preke om ditt forhold?» Ja, men når jeg preker så det Gud som preker til oss, så han preker til meg om mitt forhold. Tog det han? Ja. Så du vet, «Ditt forhold til Gud», det mitt og ditt forhold til Gud, det handler om en ganske stor pakke. Men jeg tenkte jeg skulle starte med det her, «Dersom ditt kristenliv preget av fordømmelse, skyld og skam, eller at du har konstant eller ofte dårlig samvittighet, at du stadig jobber med alt du burde ha gjort, men som bare ble med tanken da. Jeg burde ha gjort det, eller jeg burde ha gjort sånn, jeg skulle ha gjort sånn, og så blir det aldri noe. Så tenker jeg at dette her et sånt kraftig varsellys på at du under religionens makt. Og religionens makt, den kan være ganske heavy, altså. Så religion en tro mer om Gud, mens Jesus liv, det en relasjon. Jeg skal få opp bildet. Jeg har en presentasjon her i dag. Så jeg skal snakke litt om et religiøst tankesett. At det handler om å vite noe om Gud. Men å kjenne Gud å ha tillit, og det å stole på at det han sier sant. Så kan du ta neste bilde. Og jeg har plassert religion på den ene siden, og Jesus liv på den andre siden også. Religion krever at du gjør, men Jesus sier at alt gjort. Religion gjør deg til slave. Jesus sier at du en sønn. Religion fører i fangenskap. Jesus setter deg fri. Religion gjør deg blind, men Jesus gjør deg seende. Og religion lærer deg om Gud, mens Jesus lærer deg om relasjon, slik at du blir kjent med Gud personlig. Og det dette som jeg tenkte at vi skal prate litt om i dag, den relasjon og kjennskapet som vi har til Gud. Så hvordan blir kunnskapen til relasjon og kjennskap? Neste bilde, Apostlens gjerninger 17, så står det sånn. Så snart det ble natt, sendte Paulus og Silas, brødrene Paulus og Silas, til Berøa. Da de var kommet dit, gikk de til jødenes synagoge. Jødene der hadde et edlere sinn enn de i Thessalonika, og de tok imot ordet med all velvilje. Og så står det at de gransket skriftene daglig for å se om alt stemte. Så denne forvandlingen når vi leser i Bibelen, du kan komme på møte etter møte etter møte, og så blir det bare til religion for deg. For kunnskapen og det å vite om Gud, kjenne til bibelhistorie, veldig bra. Men så det noe med å få det her forvandlet til en relasjon, at det blir til liv for deg, og at det blir til praktisk kristendom. Da. Sånn at det ikke bare blir en tung bok som sier mye herlig, men at det blir forvandling. Og det skjer gjerne ved at man går og gransker det etter et sånt møte som det her. Fint å ta notater, eller i hvert fall notere deg noe. Ta tak i noe av det, og så tar du det med deg utover uka. Gå og mate deg selv med det. Minne deg selv på det som har blitt sagt, og så blir det til en del av deg. Så det å ha et edlere sinn, sier Lukas her i Apostlens gjerninger, at det handler om å ta imot ordet med velvilje, og så granske, smatte på det, meditere på det, gå og tenke litt over det. Jeg snakket med noen her at jeg aldri har lest Bibelen rett ut. Jeg har nok lest Bibelen mange ganger, men det der for meg å gå fra A til Å her sånn, det blir vanskelig for at jeg må elte, jeg må forstå det jeg leser. Jeg må liksom spise det og nyte det som et måltid. Og det tror jeg en åndelig lesekunst. Det å bønnelese har jeg kalt det før. Hvis jeg leser noe som jeg ikke forstår, så leser jeg setningen en gang til. Og så leser jeg den en gang til, og hvis jeg fortsatt ikke forstår, så sier jeg Hellige Ånd. Så inviterer jeg personlig den Hellige Ånd inn, for han vår læremester. Og når du sitter og hører på meg nå,
så kan du tenke sånn at ja, Lars pastor, han underviser og preker. Men greier at det en hellige ånd som skal overbevise deg. Det en hellige ånd som skal gi deg det lyset du trenger. Du kan forstå kanskje det jeg sier med hodet, men da blir det ofte hodekunnskap, og egentlig litt i kategori, altså i den kategorien med religion. Da. Men så lenge du lærer deg å høre med hjertet, og la lyset komme fra den hellige ånd. Jeg sier ofte, legg merke til den tredje stemmen. For du har hørt stemmen min nå, så har du en liten stemme. Du driver og jabber litt av og til. Men så har du en stemme som kanskje parallellpreker når jeg preker. Det er ofte en sånn der, en god indikasjon på at du hører med hjertet. Da hører du Guds stemme. For en hellig ånd, han har en tendens til å spesialsy prekna til deg, hvis den som taler er salvet av den hellige ånd. Eller om det er rett og slett at man leser evangeliet. For bare i evangeliet så er det en voldsom kraft. Mens når du hører på salva forkynnelse, så tror jeg, og den som står der, er salva. Og vi er alle salva. Absolutt. Men det forskjell på å kunne lære og det å være en lærer. Og det skal vi ikke gå inn i. Men la den hellige ånd, la dette lyset, la det liksom gå opp fra ditt indre og til skallen. Ikke inn først i skallen og så ned i hjertet. Det er det vi tenker. Vi sier at da gikk poletten ned, sier de. Jeg liker å snu på det, så sier jeg da gikk lampa på her inne. Og så gikk det opp til huet. Og da forstår du det. Og da er det den hellige ånd som lærer deg. Det er den hellige ånd som gir deg kunnskap. Det er den hellige ånd som gir deg liv. Og det å lære å kjenne den hellige ånd på den måten, det er noe nydelig. Så jeg er egentlig bare en informant. Jeg informerer deg om ting som står i denne boka. Og så er det den hellige ånd som er læremesteren din. Så den hellige ånd ønsker at vi skal få konvertert det vi hører av andre til at det kommer fra Gud selv. Så det å høre med hjertet. Jeg husker i starten, når jeg begynte å legge merke til det, så når jeg underviste meg på bibelskolen i sin tid, så kom elevene og så sa det, «Åh, Gud talte til meg i dag», og sånn og sånn. Sånn og sånn, og så sa han nesten ordrett de tingene jeg hadde sagt. Så i starten tenkte jeg, «Men det er dette jeg har fortalt deg». Jo, men for han så hadde han fått det fra Gud. Han hadde glemt meg, og det er ikke det som er litt av poenget da. At vi skal avta. Og så skal Jesus bli stor. Og så er det den hellige ånd som får æren for det som blir talt til deg. Vi skal alle kjenne Herren, vet du. Så Gud taler til oss gjennom mennesker, men det er den hellige ånd som lar lyset fra evangeliet komme sånn at det ikke bare blir hodekunnskap og religion, men det blir Jesus liv. Det blir liv rett fra himmelen. Og ta opp bildet med 1. Johannes 2,27. Der står det nettopp noe av det jeg har sagt. Men den salvelsen som dere har fått, ikke skal få. Mange sier, å kjære Gud, gi meg salvelse. Ja, men så sier Johannes, du har salvelse. Du er salva. Og salvelsen er egentlig bare et annet ord for den hellige ånd. Du har den hellige ånd. Men den salvelsen som dere har fått fra han, blir i dere, og dere trenger ikke at noen lærer dere. Så da kan jeg bare gå hjem. Nei, Gud har satt tjenestegavene der til å informere, til å preke, selvsagt salva. Men vi trenger også å inkludere den hellige ånd, sånn at det blir liv, og ikke bare hodekunnskap. Men slik som denne samme salvelsen lærer dere om alle ting, og det er sant og ikke løgn, så skal dere bli ham, slik som salvelsen har lært dere. Djevelen, han har planta en løgn inn i veldig mange, på grunn av noen skriftsteder. Og det er et skriftsted som Jesaja 55, 7, og 55, 8 og 9 sier, det tror jeg ikke jeg har her, men da kan du bare høre. Og det er det der det står at mine tanker er ikke deres tanker, og deres veier er ikke mine veier, sier Herren. For som himmelen er høyere enn på jorden, slik er mine veier høyere enn deres veier. Mine tanker er høyere enn deres tanker. Men greia er at
når vi leser de versene, så har man ofte hoppet over vers 7, som er sammenhengen. Så når du leser verset føre, man begynner å si at ja, det er jo ikke mye vi forstår. For Guds tanker er mye høyere enn våre tanker. Så setter vi oss selv utenfor det som Nytestamentet sier at dere har fått Kristi sinn. Dere har fått Kristi tanke. Det er ikke noe vi skal få, det er noe som er permanent til stede. Men fordi djevelen vet, hvis du sluker den sannheten, at du har Kristi sinn, som er både hans tanker og følelser og vilje. Hvis du tror på den sannheten, ja, da blir det vanskelig for han, vet du, å komme med sine tanker. Og noen ganger kan han bruke bibelske linjer og gi det som om det var fra Gud. Men du vet, det er sant det som jeg leste først her, men det er en halvsannhet, for man tar bort sammenhengen. Og nå skal jeg lese sammenhengen. Og da får du se hva det virkelig står. For der står det fra Jesaja 55, 7. Den ugudelige, hvor mange ugudelige er vi har her? Det er ingen som tørte å rekke opp hånda, heldigvis. Den ugudelige må forlate sin vei, og den urettferdige mann. Er det mange urettferdige her? Nei, du er urettferdiggjort. Du er rettferdig for Gud. Så dette handler om den ugudelige som må forlate sin vei, og den ugudelige mann sine tanker. Det er snakk om den urettferdige mann sine tanker. La han vende om til Herren. Det har jo du gjort. Og han skal forbarme seg over ham og til vår Gud, for han tilgir rikelig. For! Og så kommer det som vi er så glad i å sitere, når vi ikke skjønner noen ting. Og sånn er det noen ganger. Men da kan vi koble inn troen på at vi har Kristi sinn. Vi har hans tanker. Vi har hans følelser. Og hans vilje bor i oss. For mine tanker er ikke deres tanker, sier Gud til den ugudelige og til den urettferdige. Deres veier er ikke mine veier. For så høyt himmelen er over jorden, slik er mine veier høyere enn deres veier. Men hvis du går over til 1. Korinterbrev, det har jeg på bak meg her, tror jeg. 1. Korinterbrev 2,16. Kommer ikke den opp? Der, ja, øverst der. For hvem har kjent Herrens sinn, så han kunne lære ham? Og så står det, men vi har. Si har. Ikke skal få. Vi har. Det er her og nå. Presens, det er liksom, vi har Kristi sinn. Og på gresk så står det nous sinn, da. Og det, når du leser litt dypere, så ser du at det Kristi sinn, og det ha hans sinn, da. Det handler om å ha hans tanker, ha hans følelser og hans vilje. Jeg vil så mye. Ja, men du må omfavne den tanken med at du har hans tanker. Du har hans sinn. Omfavn det. Putt din tro på. Ja, men jeg har jo fått det. Og så når man omfavner det, lever i det, så kanskje viljen plutselig går en annen vei. Kanskje viljen går den veien han vil. For det står at han virker i oss til å... Ja, han virker i oss, ja, til å ville. Men hvordan får vi det til å virke? Jo, fra å omvende oss fra religion og over til kristenliv. Og hvordan gjør vi det? Det var det jeg pratet om. Det handler om å tro ordet. Religion handler om å tro på en Gud. Men Jesus liv, det handler om å stole på, ha tillit til det han sier i ordet er sant. Det kan du stole på. Hvis det står at ved hans sår har du fått legedom, ja, men da tror jeg på det. Hvis det står at vi er tilgitt, ja, men da tror jeg på det. Så du bruker troa di, og det er sånn du konverterer det. Men at vi har Kristi sinn, vi har hans tanker, vi har hans følelser, og vi har hans vilje. Fantastisk. Aktivisere har vi pratet om før. Vi aktiviserer troa vår ved å høre og også tale det ut. Så når jeg står i sånne vanskelige situasjoner, apropos praktisk kristendom, så handler det egentlig om å omgjøre bibelhistoriene, handle om det du hører på møtet, til din praktiske hverdag.
Men hvis du bare slipper det med en gang du går ut døra her, så gir ikke ordet noen nytte, faktisk. Og så kan du høre tusenvis av prekener. Men det er noe med det å bruke det i hverdagen. Hva kan jeg bruke det jeg har hørt i dag til på jobben i morgen? I familieselskapet eller på der hvor du ferdes. Hvordan kan jeg ta dette til meg og bruke det? Hebreerbrevet 8:11. Ingen av dem, sier da Bibelen, skal lenger lære sin neste og heller ikke sin bror å si «Kjenn Herren, for alle skal kjenne meg, fra den minste til den største». Og når du står og kjenner her, det å kjenne er liksom å ikke bare kjenne til, det er noe mye dypere enn det. Ginosko er det greske ordet. Det å kjenne til, det er liksom en sånn kompletthet. Du blir ett med Gud. Du har Kristi sinn. Vi har fått hans ånd. Kristi ånd bor i oss. Vi har blitt ett med Herren. Vi har én ånd med Herren. Det å kjenne Herren, det handler faktisk om å være ett med Herren. Som du tar varmt vann og en tepose, ser du det for deg? Så dypper du den teposen opp i det varme vannet, så blir det varme vannet til noe nytt. Det blir til et nytt element. Sånn er du blitt. Tro på det. Tro at du er ett med Herren. Derfor så kjenner du Herren. Ingen av dem, for dette er snakk om når den nye pakk kommer, ingen av dem skal lenger lære sin neste og heller ikke sin bror å si «Kjenn Herren». For alle skal kjenne meg. Fra det minste og til den største av dem. Jeg har et bilde av kong Harald her. For en flott mann begynner å dra på åra. Men det er kong Harald. Jeg føler liksom at han kjenner jeg. Han kan ikke si at han er kameraten min, eller faren min, selv om han er jo landsfaderen på en måte. Han er kongen. Men jeg vet ikke hvordan han har det hjemme. Jeg vet ikke liksom hva masse av hans interesser er, selv om jeg kjenner til ganske mye av det han holder på med, fordi han er en offentlig person. Men jeg kjenner han ikke. Jeg er liksom ikke ett med kong Harald. Er du med på tanken? Så det er, ja. Og jeg er helt sikker på at jeg møtte han på gata, så måtte jeg nok ha hilst på han. Og han er så blid og hyggelig, han tror jeg hilser på alle. Men han har aldri sett meg før. Jeg har sett han mange ganger. Religion er litt sånn. Du har liksom sett Gud, men du har aldri snakket med en. Du har aldri vært sammen med Gud på den måten at som to som kjenner hverandre intimt er. Neste bilde. Hun dama der, hun har jeg kjent i 36 år. Men jeg har bodd sammen med den dama i 36 år nå i juni, juli. Hun vet alt om meg, og jeg vet alt om hun. Jeg kan snakke om alt med Trude. Og det som er litt fiffig med folk du kjenner godt, som kona mi her, da kan du være sammen med dem i timesvis uten å snakke sammen. Har du tenkt på det? Når vi av og til kjører lange bilturer og sånn, vi snakker jo litt og sånn, og så kan det være stille, timesvis. Og noen ganger så er det sånn at hun begynner på en setning, så fullfører jeg. Det er sånn Ole Dole Doffen, husker du Donald? De delte opp setningen i tre, liksom. De var trillinger. Og det er litt sånn at folk du kjenner, folk du blir ett med, folk du er veldig nært på, så vet du nesten hva de skal si i siste delen av setningen. Altså det å kjenne hverandre, det er når Bibelen snakker om ginosko, så snakker de om det er en kompletthet, det er en forening som er så tett. Så når det handler om vår kontakt og hvordan vi skal kjenne Gud, da, så er det jo det han sier, jeg kjenner deg, sier han. Jeg kommer til det etterpå også. Og så vil han at vi skal kjenne han på samme måten. Og for at det skal kunne funke, så må vi først forstå at Gud er en god Gud. Sånn at vi ikke bare liksom er sammen med når vi trenger det, eller vi er sammen med. Nei, jeg og Trude, vi planlegger stort sett alt sammen. Vi prater om alt.
I dag har hun bursdag. Hun ble 37 år i dag. Det har vært det noen år nå, men hun ser jo ut som hun 37, gjør det ikke det? Der var hun jo yngre, da var hun 23. Og dette vel 20 år siden, og så det 8-10 år siden. Men du vet at da, fordi jeg elsker hun, hun på avstand. Ja, så bestilte jeg noen blomster da, på Dokka, så fikk vi liksom kjørt dem opp til langt opp av hytta på Synfjell. Og det var ikke den dyreste blomsten, men bare at hun fikk den, så sier jeg noe med min handling. Jeg viser en kjærlighet. Gud viste sin kjærlighet til oss mens vi enda var syndere, ved at han lot Jesus dø på korset. At Jesus frivillig døde for oss. Og så er det sånn noen ganger at vi også gjør ting for Gud. Men det er en ting som jeg hadde lyst til å nevne, det er at når vi sier at vi har gudstjeneste, så det ordet gudstjeneste kan lett bli relatert til religion. Ikke sant? Men ingen av dere har kommet hit for å gjøre Gud en tjeneste. Det er ingen av oss som klarer å gjøre Gud en tjeneste. Men i stedet så gjør du deg selv en stor tjeneste ved å være på gudstjeneste. For da kommer vi sammen med alle de hellige, og så setter vi oss i en posisjon der hvor Gud kan tale til oss, der hvor Gud kan berøre oss, for det er det han ønsker mest av alt. Og det er derfor jeg gjerne skulle vært på hytta i dag sammen med Trude og feiret bursdagen hennes. Men fordi ikke det gikk, så sendte jeg en blomst i stedet. Og det var greit. Og noen ganger så sender Gud deg en blomst, vet du. Og i form av at noen oppmuntrer deg, sender deg en sms og oppmuntrer deg, sier noe fint til deg. Absolutt. Men du skjønner det aller, aller beste for oss alle sammen. Det er å alltid gå til Herren. Det er alltid gå til Gud. Om det så bare er i et sekund. Noen ganger så har vi ikke tid til disse lange soaking-møtene. Vi setter ned og så koser vi oss med Herren. Vi kan sitte timesvis. Hvis vi kjenner Gud, så går det an å sitte i timesvis bare være sammen med Gud. Bare roe ned. Legge bort telefonen. Og det rare jeg finner ut, hver gang jeg prøver å gjøre det, og telefonen ligger i nærheten, så durer det. Så, til slutt så må jeg bare skru på sånn flight-modus. Det er veldig rart. Og det er ingen av dere som forstyrrer meg, altså. Men greia er at det er en motstander som ikke ønsker at vi skal ha denne tiden sammen med Herren. Og så skal man ikke ha fordømmelse fordi jeg skulle vært mer sammen med Herren. Da kommer den burdismen inn igjen. Burdismen, det er en religion som må ned, som vi må avsløre i livet våre. Burdismen, du burde ingenting, men du har et ønske. Det er noe helt annet. Jeg har et ønske å være med sammen med Gud. Jeg har et ønske å være i Bibelen. Jeg husker et bilde jeg leita på dataen etter det når jeg skulle lage presentasjonen, men jeg fant den ikke. Men du vet, også Bibelen er å være sammen med Gud. Og da var det en som hadde sånne øreklokker, vet du, med full trøkk på lyden. Og så, Gud, hvor er du liksom? Hører deg ikke? Og så var det masse lyd på øreklokkene. Og så bare kommer det en sånn hånd ned sånn. Vær så god. Bibelen. Det er også at Gud taler til oss gjennom ordet da. Så Gud, han vet at vi kjenner han, og han kjenner oss. Vi kan gå videre til neste. Nå skal vi snakke om tre faser mot slutten her. Tre faser av det å vokse i Herren, det å tilnærme seg Herren, det å utvikle da, forholdet med Gud. For i starten når vi var sammen med Trude, så var vi ikke like trygge på hverandre, ikke sant? Jeg visste ikke så mye om henne, og hun visste ikke så mye om meg, ikke sant? Og så ble vi mer og mer kjent. Men hør hva Johannes, hvordan han viser oss noe av denne veksten som han ønsker at vi alle skal ha. Jeg skriver til dere fedre, fordi dere har lært å kjenne ham. Og det er ordet kjenne, det er det ginosko. Det er at man er helt tett sammen. Jeg skriver til dere barn, fordi synden er dere tilgitt for hans navns skyld. Det er noe av det første og viktigste som Gud ønsker at vi skal forstå. At vi skal tro at vi er tilgitt. Så det ikke blir den runddansen hele tiden med en gang. Det liksom, du har en negativ tanke, eller du snubler i et eller annet. Og så er du usikker på hvordan ble forholdet mitt med Gud nå.
Nei, du skal bare vite. Så barn som lærer seg å tro og omfavne den sannheten at mine synder er meg tilgitt. Og ikke bare de synder du har gjort tidligere, men også at hele ditt liv er tilgitt. Fordi du er i Kristus. Du er en ny skapning. Når du kom til tro, så var det ikke sånn at det var bare de syndene bakover i tid som ble tilgitt, fordi du ba om det. Nei, det er litt for sent, skjønner du. Fordi du ble tilgitt for 2000 år siden. Når Paulus, en morder, en som drepte de kristne, da han møtte Jesus og var blind i 3 dager, så kommer profeten ned til han og så sier han, Saulus, la deg bli døpt nå, og få dine synder renset i det du bekjenner Jesus Kristus. Så det er når vi bekjenner hans navn, når vi bekjenner oss til Jesus Kristus, da drepes vi, da dør vi med han. Og det er også litt av nattverden. Når vi tar brødet, så symboliserer det også at når han døde, så døde jeg. Vi er samkorsfestet med Kristus. Det samme gjør vi når vi døper. Legger ham under som et bilde på at det gamle er borte. Og hvem gamle? Jo, ditt jordiske, adamittiske liv. Lars Kraggerud døde da han kom til tro, og så begravde han det en uke senere i dåpens grav. Og der ligger han. Og hvor mye av den gamle Lars døde? Jo, hele hans jordiske liv. Fra hans fødsel til hans død. Det å forstå og tro det, det satte meg helt fri. Helt fri fra fordømmelse. Det var sånn i starten når jeg ikke hadde fordømmelse, fordi jeg forstod dette da. Så var det sånn at jeg fikk nesten fordømmelse fordi jeg ikke hadde fordømmelse. For noen burde jeg hatt fordømmelse. Men du skjønner det at det er jo der friheten fra synd ligger. Å komme ut av religionens fangenskap da. Det å forstå at jeg er tilgitt. Så det, i det du snubler, ikke sant, og går på trynet på snørra, hva det nå måtte være, så skal du vite at du er tilgitt. Og at du kan løpe til Jesus med en eneste gang og få en fotvask, som vi hørte her av Connie Witter. Fotvasken, vet du, det er fordømmelsen. Vi trenger å få av den fordømmelsen. Og så skal vi vaske hverandres føtter, vi skal hjelpe hverandre ut av fordømmelse. Ikke legge bare mer fordømmelse på hverandre. Nei, vi skal vaske hverandres føtter på den måten at vi skal hjelpe hverandre ut av fordømmelse. Ikke legge mer sten til byrden. Han er fortjent til liksom. Gå og skam deg. Nei, det er ikke sånn Jesus holdt på. Han tok bort fordømmelsen. Så sa han, gå bort, synd ikke mer. For det er da vi kan gå bort og leve som han lever. Men så har du neste fase. Og det er jo egentlig til ungdommen det. Nå snakker han om fedrene her i kapittel 2, vers 13. Jeg skriver til dere fedre, fordi dere har lært ginosko å kjenne ham som er fra begynnelsen. Så tar han de unge. Jeg skriver til dere unge fordi dere har seiret over den onde. Jeg skriver til dere barn fordi dere har lært faderen å kjenne. Så han sier at ja, fedrene, dere har virkelig landet dere her. Dere kan bare være. Det trenger ikke å ha tegn og ting hele tiden. For jeg har lært å kjenne Gud. Men barna, det ligger også i barna. At du er kjent av Gud fra samme sekund du kom til tro. Nå har jeg kjent den der før det jo faktisk. Men da ble det den der nære sammensmeltningen av deg og Faderen. Men så oppdager barna det litt etter hvert. Ungdommene, leste vi her, de seirer over den onde. Vers 14. Han gir seg ikke. Jeg har skrevet til dere fedre, fordi dere har lært å kjenne ham som er fra begynnelsen av. Det er hakket plata. Det er liksom at han sier det flere ganger for at vi skal forstå hva er det han egentlig sier. Jo, dere som har levd en stund med Gud, dere kjenner han. Dere ginosko faderen, og han ginosko dere. Dere er sammenspleisa, sammensveisa. Jeg er gammel sveiser, visste du det? Jeg jobbet på Kvernebruk. Gikk læretida der og fikk fagbrev. Og så av og til så gjorde vi sånne sveiseprøver. Vi skar av metallet, og så skulle vi sveise de sammen, og så skulle vi ta sånne strekkprøver for å se om sveisen holdt.
Ja, vet du hva som skjedde? Når vi strakk den helt til jern, altså det var jernet som røyk, ikke selve sveisen. Det var selve stålet andre steder enn der vi hadde sveist, hvis sveisen var god da. Og sveisen, frelsen er god. Frelsen holder, halleluja. Den holder. Den er ubrytelig. Så det må, bruddet må i så fall komme på et annet sted. Det har ikke med Gud å gjøre i hvert fall. Det er ikke sånn at det er Gud som gir deg opp. Og du var så håpløs at deg har jeg ikke noe mer tro på. Nei! Neste, Johannes 10. Hør på dette. Åh, deilig vers altså. Mine sauer, det er deg det. Du er en sau. Hadde gått tilbake til bildet på Trude, så hun har jo sånn fint sauehår også, vet du. Mine sauer hører min røst. Det er ikke sånn at du hører hans røst dersom at det visst som at det. Nei, du hører Herrens røst. Og så sier han, og jeg kjenner dem, sier han. Og der står det ginosko der, vet du. Så her sier Jesus at mine sauer hører min stemme. De hører min røst. Det er bare så forskjellige måter vi hører røsten på. Det er så forskjellige måter vi hører Gud på da. Men han vet hvordan du er skrudd sammen. Han vet hvordan du er bygd. Så han vet å gjøre seg selv kjent av deg. Sånn at du skal forstå at det er han. Enten gjennom blomster eller kyss. Eller altså hvordan det er å sitte på fanget, være i hans nærhet. En følelse. Det er mange måter å kjenne han og høre hans røst. Og så står det, og de følger meg. Jeg gir dem evig liv. Og de skal aldri, det er så deilig når det står det, tro på Guds ord, de skal aldri i evighet gå fortapt. Heller ikke skal noen rive dem ut av min hånd, sier Jesus. Min far som har gitt dem til meg, han er større enn alle ting. Og ingen er i stand til å rive dem ut av min fars hånd. Så den ene hånda der, den har Jesus. Den andre hånda har faderen. Det er som den sveisen, vet du. Det er umulig at noen skal kunne rive oss ut av hans hånd. Ikke det godt? Det betyr at hvis jeg har et rett bilde av Gud, og forstår at han elsker meg, han ginosko meg, han sier, dere er mine. Jeg kjenner dere. Vi er sammensveisa. Så kan dette aldri i verden går gærent. Jo, men hvis du, så er det fordi du drar deg unna. Den som trekker seg unna, der kan du komme på ting. Når vi trekker oss unna Bibelen, ikke sant? Og jeg sier ikke at man må lese den og den rundt. Absolutt ikke, men når man trekker seg vekk fra ordet, fra forkynnelsen, fra brødrene, fra samfunnet, så er et eller annet med det. Så var det første signalet på at det her er noe jeg bør... Der kommer det litt burde, hørte du, ikke sant? At jeg har et ønske om i hvert fall å komme tilbake. Vende tilbake til det jeg vet er bra for meg. Så ditt forhold til Gud, du har Kristi sinn. Omfavn den sannheten. Du har hans tanker, hans følelser og hans vilje. Kan du bare ta ned bak. Men jeg skal lese, bare ha fokuset på, jeg skal lese noen vers helt til slutt, og så skal vi gå inn i ettermøtet. Og så skal vi invitere den hellige ånd til å røre oss, til å tale til oss, til å kanskje inspirere noen av dere til å dele noe, til å si noe, kanskje bruke noe av et bilde du får, en tung tydning. Vi har det av og til. Men du vet at nådegavene er, alle nådegavene er til stede her. Visste du det? For når kroppen er samlet, så er Jesus nådegaven. Han har alt. Det er ikke sånn at vi mangler noen nådegave her. Vi har alt. Omfavn den tanken. Hør nå. Men det som er skrevet, det som øyet ikke har sett, det øret ikke har hørt, og det som heller ikke kom opp i noen menneskes hjerte, det som Gud har forberedt for dem som elsker ham. Så det er en usynlig sannhet som Gud har klar for deg. Som han ønsker at du skal bli klar over. Men så står det, men Gud
har åpenbart det for oss ved sin ånd. Det finnes hemmeligheter som han vil at du skal bli klar over. Det finnes hemmeligheter her i kveld som han ønsker at du skal få smake og kjenne på. For Gud har åpenbart det for oss ved sin ånd. For ånden ransaker alle ting. Ja, også Guds dybder. For hvem blant menneskene kjenner de ting som hører mennesket til uten menneskets ånd som bor i ham? Sånn er det heller ikke noen som kjenner de ting som hører Gud til uten Guds ånd. Men vi har ikke fått verdens ånd, men den ånd som er fra Gud. For at vi skal ginosko, for at vi skal kjenne de ting som av nåde er blitt gitt oss av Gud. Så det er blitt gitt oss. Det er bare ikke vi som har oppdaget det enda. Du har huset fullt. Gud bor i deg med alt det han er og har. Disse ting taler vi også om, sier Paulus. Ikke med ord som menneskelig visdom lærer, men med ord som den hellige ånd lærer. I det vi tolker åndelige ting med åndelige ord. Men et sjelelig menneske tar ikke imot de ting som hører Guds ånd til. For de er som dårskap for ham. Han kan heller ikke kjenne dem, for de bedømmes åndelig. Så han sier, du kan ikke ginosko, du kan ikke kjenne dem, fordi dette må bedømmes på åndelig vis. Kan altså ikke bruke for mye huet. Det er mest hjerte. Men den som er åndelig, bedømmer alle ting. Men selv blir han ikke bedømt av noen. Og så kommer det, for hvem har kjent Kristi sinn, så han kunne lære ham. Men så kommer det til slutt, men vi har Kristi sinn. Kan vi si det sammen? Vi har Kristi sinn. Og i det ligger hans tanker, hans følelser og vilje. Så Annelise, kom opp her. Og så skal vi rett og slett invitere inn en hellig ånd. Han er ikke vanskelig å be. Han bor der allerede. Men at vi åpner oss opp. Kanskje du skal be for første gang, Herre, tal til meg, eller vis meg noe. Er det noe jeg skal dele? Og så videre. Så tar vi en liten sånn stund sammen her nå. Soaking er noe som kaller, vet du, der når du tar en tørr svamp, og så dykker du det ned i vann. Ja, ser jeg så tørr ut, sier du? Nei, det gjør du ikke, altså. Du ser salig ut der du sitter. Men du vet, det er alltid mer å få. Det er alltid mer å hente. For Herren, han har så mye han ønsker å fortelle oss. Noen ganger så setter jeg meg ned. Dette er bare sånn tips, sånn ved siden av. Sett meg ned sammen med Herren. Og så, jeg tenker om meg selv at jeg leverer stort sett det som brenner, som ligger på toppen i hjertet mitt. Men du vet, noen ganger så har jeg lyst til å høre stemmen hans. Ikke som en sånn hørbar stemme. Jeg hører sjelden, eller sjelden aldri hørt en hørbar stemme. Det er mer skummelt hvis man begynner å høre sånne høye stemmer. Nå vet jeg noen som har gjort det, altså. Men greia er at Gud nærmer seg deg gjennom ditt tankeliv. Så når du er midt i en gudstjeneste, og du er klart begynner å tenke på kjøttkaker, så skjønner du at det er ikke sikkert det er Herren. Men det var en som lærte meg, det her er. Bjørn Damman heter han, hjemme hos Herren nå. Han sier, hvis du vil lære å bli kjent med Guds stemme, så spør Gud hvor høyt han elsker deg. Djevelen vil aldri fortelle deg at det er noen som er glad i deg, vet du. Eller at du er en bra person. Og i beste fall så kanskje du begynner å si bra ting til deg selv. Og det er jo bedre enn at du sier dårlige ting til deg selv. Så det å spørre Gud, hva syns du om meg? Og hvis du bare kommer og jeg syns du er en ordentlig dust, da vet du, det er ikke fra Gud. For Gud sier ikke sånne ting. For du kjenner jo Jeremia 29, ikke sant? Hvor det står, for jeg vet hvilke tanker jeg har for dere, sier Gud til Israel, som var en utro tjener på den tida, en hustru. Men så sier han, men jeg vet hvilken tanker jeg tenker om dere. Ikke tanker til ulykke. Det er tanker til fred og fremtid og håp. Så begynte jeg å gjøre det, begynte å praktisere det. Særlig hvis jeg hadde det litt tungt. Jesus eller far eller pappa, du bruker det som er naturlig for deg. Fortell meg hvor høyt du elsker meg.
Da kom det ganske fort, skal jeg si deg. Andre ganger så kunne jeg sette meg ned. Det lærte jeg av en bibellærer, jeg husker ikke noen på nå, på bibelskolen, som sier at når vi roer oss ned, så setter du den posisjonen av hvor Gud kan tale. Han kan tale høyt, absolutt, om det er storm og det stormer rundt deg, men det er enda lettere å invitere Guds røst når vi senker pulsen, holdt jeg på å si, roer ned, og så bare slipper den til. Og så kan du stille noen spørsmål. Still de spørsmålene du vil ha svar på. Og så fortalte denne predikanten at det også, i det du har stilt det spørsmålet, så takker du for svaret, og så bare begynner du å skrive. Med sånn autoskrift. Kristen autoskrift. Og du vet, jeg har skrevet lange kjærlighetsbrev til meg selv. Det er nesten flaut å si, vet du. Men det er jo fra Gud. Og så hvis du tror at det er fra Gud, og midt i da, du kan skrive et helt ark, altså. Ja, går dette an? Ja, prøv. Test det ut. Still noen spørsmål. Hva høyt elsker du meg? Og så hva mener du om det? Så skriver du bare de første tankene som kommer. For når du inviterer den hellige ånd, Jesus, Faderen, inn i dette fellesskapet, så er det ikke sånn at de driver og tuller. Nei, altså Gud elsker å være sammen med oss. Altså han venter og venter og venter. Og da hadde du litt tid i bilen, og der hadde du litt tid på morgenen. Altså han bare sitter og venter. Du vet at han sitter, han har satt seg. Men når du kommer, vet du, så reiser han seg, vet du. Og der er du, ja. Å, det var godt å se deg. Hva skal vi prate om i dag? Altså, bli litt sånn barnslig. Bli litt barnlig. Ikke barnslig nødvendigvis, men barnlig. Bli som barn. Barna, de tror jo på alt. Og fordi du kjenner skriften, fordi du kjenner Bibelen, så er det ikke sånn at det som kommer til deg blir hva som helst, liksom. Det er gjerne kanskje noen skriftsteder som kommer og noe han minner deg på. Men test ut det der, jeg skal få se. Jeg har tatt vare på noen av de der brevene fra Gud til meg selv. Og så har jeg sett på det noen år etterpå. Og tenkte, du verden, det der var fint. Det der var jo rene diktet. Og vi har jo hatt Eli her som har lest opp noen av disse brevene. Er du her, Eli? Nei. Hun har skrevet masse sånne brev. Det er kjempefint at hun leser dem opp her. Du kan begynne å lage sånne brev. Ok. Men det å ha et forhold til Gud, det kan være verbalt, men det kan også bare være en følelse. Så du så på de bildene av meg, Trude, så hadde vi var mye kinn mot kinn. Så når jeg sitter og bare er sammen med Herren, så er det meg og Herren. Noen ganger så trenger vi en klem også. Og det er herlig. Trenger å føle litt, kjenne litt også. Og vi går ikke etter disse følelsene, men så er det godt med en klem. Er det ikke det? Det er godt å kjenne også at han er der. Jeg praktiserer også en annen sak noen ganger, at hans nærvær, da, hans fred, hans kjærlighet gjør det samme med. Hvis jeg kjenner at nå er det lenge siden jeg har ledd, nå er det lenge siden jeg har kjent på gleden, så inviterer jeg gleden til å åpenbare seg. For jeg vet at det bor her. Det er allerede lagt ned kjærlighet, fred og glede i våre hjerter. Det bor i ditt indre. Så sa takk, ja, takk for din fred. Hvis jeg kjenner at det er urolig i huet. Eller stormer på et eller annet vis. Takk, far, for din fred. Vis meg din fred nå. Og så bare tar jeg litt tid, så kommer Guds fred. Den har alltid vært der, men det, du åpner den døra i leiligheten på en måte da. Der hvor det lukter godt. Ah, der kom Guds fred. Og nå har jeg blitt så seriøs. Så nå må jeg ha litt latter her. Nå må jeg få glede meg litt her. Og så kjenner du at gleden er der. Og jeg vet at noen av dere er veldig gode på det med glede. Jeg hører det når du ber, vet du. Så jeg humrer det fra flere av dere. Det er Guds glede, vet du. Det er gleden som bobler over. You got to have fun in the ministry. Du må ha litt gøy også. Og Jesus var den gladeste av de alle. Det står at han spant rundt sin egen akse og fri av fryd og glede. Og det står veldig mye om dans og latter. Bibelen er full av det. Alt dette har han for oss. Så da er Annelise i gang. Takk, far, for du er kjærlighetens kilde.
Takk for din kjærlighet. Takk for din fred. Takk for din glede. Så nå inviterer vi deg, Herre. Tal til oss. Berør oss på et eller annet nivå.